i Donald Duck & Co. denne gang. Her blir det skikkelig hurlum hei. Og ikke nok med det. Du får et kjempeflott samlealbum også, med bilder og historier om de mest kjente Disney-figurene. Og i de fire neste numrene følger det med flotte klistremerker som du kan sette inn i albumet. Dette må du ikke gå glipp av. Skaff deg Donald Duck & Co. i salg fra tirsdag.